til økonominyhetene. I dag har vi besøk av sjeføkonom Harald Magnus Andreassen i First Securities, og han skal fortelle oss hvilke positive signaler han ser i verdensøkonomien og i aksjemarkedet. Vi skal også ha teknisk analyse av som vanlig Statoil, men vi skal også se på Kongsberg Gruppen og Algeta. Men aller først, Trygve, er det like kjedelig på Oslo Børs i dag som i går, eller har det skjedd noen ting som gjør at det blir litt mer spennende? Ja, det er like kjedelig og like trist, kan man si. Børsen har vært ned i hele dag, godt sakte nedover hele tiden, og er nå ned rundt 0,5%. Det er ikke så mye, men Oslo Børs var ned rundt 0,25% i går og 0,5% i dag. Og forklaringen på dette er, som jeg sa i går, vi har en veldig urolig situasjon. Det er stor usikkerhet i alle aksjemarkeder. Det er ned i Europa også, ikke så mye, men litt. USA startet ned litt, ikke så mye. Men usikkerheten er så stor at på en måte, børsen siger sidelengs, og dessverre bittert nedover for tiden. Det kan endre seg veldig raskt, at det går plutselig opp 1% eller 2, hvis det blir positiv stemning i USA, eller det skjer noe på de europeiske børsene. Men stort sett så er det akkurat det samme bildet vi har i dag, som vi hadde i går og i forgårs. Og det er at det er usikkerhet som da preger alle markedene. Og det er ingen nye drivere som på en måte kan forandre dette bildet. Og det, på Oslo Børs er det er kjedelig, ja, men det er altså noen små ting som skjer, ikke mye. Men vi har jo Diagenics, som er et sånt farmasiselskap, som da faller veldig mye, faller 22-23%. Og det er fordi at da, folk har blitt klar over at selskapet ikke har penger og taper penger, og må ha ny kapital inn i selskapet. Det er ikke noe stort selskap. Surprise, surprise. Ja, surprise, surprise. Vi har snakket om det før. Vi har 20 millioner i kassa og taper 10 millioner hvert kvartal. Ja. Så må det ha ny kapital. Men det plutselig oppdager markedet, og da blir det litt spenning om den aksjen. Og så har vi da litt sånn røre rundt Grieg Seafood, og alle oppdragsselskapene tjener masse penger, men der har plutselig da den neste største aksjonæren funnet ut at han vil cash inn, familie i Finnmark, og de har cashet inn og gjør det, og begrunner det med at de har noe arveoppgjør og greier, det er veldig fint. Det er også greit å ta en profit av og til, så motivene vet man ikke helt sikkert, men da ble det plutselig liv i den aksjen, og den falt ganske kraftig. Og så var det et annet medlem av Grieg-familien som kjøpte her forleden, slik at det skjer noe i noen få aksjer, men ikke mye. Grieg Holding har kjøpt seg opp til litt over 50%, ja. Det er liksom litt vanskelig å skjønne, men da har de i hvert fall kontroll. Ja, det, men det tror jeg de har hatt hele tiden. Men det er liksom litt sånn rart at noen plutselig selger hele posten sin, eller nesten hele posten da, det er noen aksjer igjen faktisk. Så det skjer noe i enkeltselskaper, små selskaper. Yara fortsetter oppover, det er jo viktig å merke seg, for det har vært en favoritt hos analytikerne i lange tider og forvalterne, og så sank jo kursen, sank. Og nå ser det som det er en av de få aksjene, hvor liksom alle er enige om at nå går det bare en vei, nå går det oppover. Altså prisene går oppover, og etterspørselen skal øke og så videre, slik at det er en sånn veldig positiv undertone i Yara. Så der kan du, altså nesten, man kan alltid bomme, men kan nesten ikke bomme, fordi det er en veldig stor gruppe som nå tenker seg at Yara, der har jeg nå, der skal pengene mine. Selskapet har vært langt høyere tidligere, jeg tror selskapet fortsatt er ned 40-50% fra toppen. Men hvis man lytter til analytikerne og forvalterne, så er liksom det enstemmig holdning at liksom der kan man gå inn. Så det er en siger oppover 1% en dag, 0,5% og så videre, hopper kanskje 2% en dag. Det er en oppadgående trend som jeg ikke kan se skal falle akkurat nå, fordi at folk er engstelige for mange andre aksjer, andre næringer, andre bransjer, og så tar de da noe av det sikre. Sånn var det tidligere med Statoil, men den har på en måte grippet nedover, ikke sant? Så det begynner folk å gi litt opp, at den er ikke sikker, den er ikke bombesikker og så videre. Og så har vi også da til min overraskelse, for det har jeg på en måte, det skjønner jo ikke jeg, det er da at Frontline også er opp et par prosent i dag, som er en overraskelse for meg. Fordi at fremtidsutsiktene er dårlige, og jeg har sagt det mange ganger, men at selv storeieren, skipsleder Jon Fredriksen, har sagt at shipping, og særlig tank og tørrlast, det er ikke noe gøy å være i, og det blir veldig dårlig tid i 2011. Men det er en av to aksjer av de store, de med mest omsetning, som er opp i dag. Så det skjer litt. Ja, den amerikanske storbanken Wells Fargo har tatt opp dekning på Frontline i dag, og si at man skal legge overvekt i Frontline, så det kan nok kanskje ha bidratt til at den er litt opp. Ja, amerikanerne har aldri skjønt shipping. Når de snakker om shipping på CNBC, som jeg ser mye på, som er en god amerikansk næringslivskanal, så er det for en stor overraskelse når du bare hører ordet bulk, eller tank, eller container, så sitter de med sånne store øyne og skjønner ingenting, og det er altså da blant de best utdannede menneskene, og de beste økonomisjournalistene kanskje i verden, men shipping har ikke noe bæring på. Nei, vi var innom to av de som stiger. Det er også en annen liten, litt mindre aksje, i hvert fall Kongsberg Automotive, som også stiger på at det er kommet en ny kontrakt. Men før vi tar så det er hovedbildet. Sorry. I korte trekk. Jo, vi kan også nevne kort litt om oljeprisen kanskje. Den er litt ned fra i går. Ja, den er litt ned. Altså lettolje som noteres i New York, den er jo ned rundt $1.5 per fat. Og så er brentolje ned kanskje bare $0.5. Så nå ligger spennende mellom $75 og $78 per fat. Akkurat nå så er det bittert ned, men de andre dagene var det litt opp. Så det er slik da at oljeprisen ligger i denne rangen 75 til 79-80 dollar per fat. Og så er det store spørsmålet.
det er det virkelig store problemet, de som vil gli videre nedover hvis verden ser usikker ut, og hvis vekstanslagene blir lavere og lavere, eller vil den da hoppe opp til de områder som mange vil ha den i, nemlig rundt 85?